Neste lørdag viser vi en amerikansk fjernsynsfilm om en familie på ferie i Roma som blir blandet inn i et mord. Høgt spel i Roma heter filmen. Dermed skal vi slutte av sendingen vår her i fjernsynet. Vi minner om at vi starter til morgen tidlig klokka 9 med barne-tv. Og de som vil høre på radioen kan der ganske straks høre nattønske. Vi har altså lagt bak oss første dag av mai måned, og vi har startet på den andre. Vi er altså inne i den store vårmåneden. Og for mange av oss er det vel Limella som er et fast vårtegn. Hun er nok registrert over store deler av landet, og der hun enda ikke er sitt, vil hun snart være. Så vil jeg til henne avslutte sendingen vår denne mai natta. Med musikken av og med Sigmund Groven. Den heter Linerle-songen. Og med det ser vi takk for nå. Hei, god natt. Når sola steiker og det er vår, når snøen smelter og vinteren forgår, da er det nattønske som rår, skriver Steinar Eriksen. Og ja, det er vår, for ikke å si sommer. 1. mai 1993 er i hvert fall historie, og vi er godt i gang med 2. mai, og også godt i gang med nattens nattønske. Og som i går skal vi også i natt holde på i halvannen time, og som i går er det jeg, Terje Myklebost, her i studio, og Erik Sandbråten utenfor glassveggen i kontrollrommet, som kan ønske vel møtt til halvannen time, smekk full av varme hilsener og ditto ønskeplater. Og første ønskeplate er Hand in Hand med Koreana, og det er nettopp Steinar Eriksen som ønsker å høre den, og skriver: «Hei, jeg vil sende en hilsen til alle som jeg har gått på skole sammen med,